Ja, det er vår i luften i dag. Litt småkaldt, men Ronja fryser i hvert fall ikke. Hun har skikkelig ivrig etter den ballen, vet du. Da går vi ned Lottebakken. Skal vi videre over til Merrapanna parkering, og så går vi over fjellet til Gjetejern. Det blir bra å se. Det er ball igjen. Det er moro det, se. 1, 2 og 3. Det er fint der nede nå, greit. Der var ballen. Den tar jeg. Ja. Jeg har kastet den, jeg. Så du ikke det her? Jeg ser den, jeg. Hvor er ballen? Der var ballen, se. Jeg er flink igjen til det. Fant til slutt. Ja. Fine hytteområder her, ass. Jeg bare låner dem litt, jeg. Flink, se. Der, ja. Vi ser om jeg kan kaste over vannet her, Ronja. Er du klar? Ja. Det er ikke noe problem, i hvert fall. Rørvikssundet. Så flink. Jeg setter på pause. Her skinner sola veldig godt. Jeg må bare filme litt. Der borte har vi parkingsplassen til Merrapanna. Gjennom skauen her. Ja. Ja, her var porten stengt. Ja, men da går vi bare rundt her, da. Her låser vi. Snart så er det båndtvang. Fra 1. april. Det er noe dritt. Men det må jo følges. Så da er det bare å benytte sjansen. Nå som er i slutten av mars. Fant du ballen her? Du var flink. Så det er mye fugleliv her. Tegn på at våren kommer der. Det blir snart grønt. Det blir bra, se. Så der kommer vi ut til parkeringsplassen. Og veien til Merrapanna. Men vi skal ta en annen vei, som vanlig. Her er ikke så mye folk akkurat nå. De fleste er vel på jobb, men jeg jobber efterskift, så det passer bra. Ja, vi kan like greit gå her. Ja. Det krever litt å filme på denne måten. Ta noen pauser og filme igjen og bare vende seg til det. Ja. Det er gøy å ta vare på noen minner. Det er det. Nå ser det begynner å bli litt grønnere her. Kommer opp noe gress. Ronja tisser litt.
Ja. Sånn, jeg tror vi tar stien opp her, Ronja. Oppe i fjellet, der skinner sola. Da følte jeg meg sportig igjen. Sånn, da er vi oppe i den faste ruta vi pleier å ta. Til Gjeteøya. Så da setter jeg på pause for å puste litt. Her oppe er det jo veldig fint. Sola skinner og blå himmel og ganske varmt i sola egentlig. Men jeg har på meg varmedress. Bare for å være på den sikre siden så ikke jeg fryser, for jeg hater å fryse. Ja, pause. Ja, noen ganger så tar det litt tid å finne ballen, men jeg fant den til slutt. Kastet den inn i myra her. En myr med lyng og torv. Og grønn ball, så det er ikke så lett å finne. Ja, da har vi kommet frem til blåløypen. Da går vi den videre til Gjeteøya. Og Ronja er ivrig. Og hoppa! Ja! Da slipper jeg ballen. Så her kommer vi til en av brune. Den har vi gått over mange ganger nå. Pause. Hvis jeg skal kaste opp i fjellet der, se hvor ivrig Ronja blir. 1, 2 og 3. Den så vi ikke med en gang. Nei, da får jeg hjelpe på litt. Ja, og fant den før meg, gitt. Den er flink jente, det ser jeg. Kan vi så vil lukte frem til ballen, men ikke alltid. Ja, jeg vet ikke om det er så bra å drikke det vannet der, men det har gått bra hver gang, så det går nok greit. Myrvann, liksom. Ille tørste. Når jeg får litt yoghurt, så blir det så bra, så. Litt randet. Pause. Ja, da er vi på toppen. Vi kan se ned til Marapana. Den store Marapana-plassen, naturreservatet. Ingen mennesker der nede nå ser ute. Nå kommer nok etter hvert i det fine været av de som ikke jobber da. Skal vi over dit. Ser vi sjøen. Det her blir nok en av de siste langturene før april, eller før båndfangen. Så i april så må jeg jo bruke bånd igjen, det, ja, noen ganger så ser jeg litt. Nei, Ronja vil ha ballen, så da kaster vi inn. 1, 2 og 3. Så flink. Jeg er så flink, jente. Sånn, ja. Nå slipper ballen der. Ja. Lurte du meg, der. Og hoppa. Nå er det bare å gå videre. Jeg er så flink jente. Nå er ballen. Da ser vi Gjeteøya her. Etterpå skal vi gå tilbake til Rørvik. Da tar vi hytteveien. Ikke sant, Ronja? Enig i det, du? Ja. Så her kommer vi til brua. En av dem i hvert fall. Da gilder jeg lest på ballen, du. Deilig å få litt frisk luft før man skal på jobb. Der er det ikke alltid frisk luft.
Her har vi brua, andre brua. Skal jeg kaste hit på andre siden, Ronja? Er du klar? 1, 2 og 3. Utrolig fint vær i dag, altså. Deilig. Så jeg bytter litt på om jeg tar til høyre eller rett på, men i dag så skal vi følge til høyre. Opp her, gå rundt hele øya. For det rekker vi. Det er bare en. Utrolig flott her nå. Nå går vi videre. Nede fra her. Her er en av favorittplassen til Ronja, når hun bader. Men det er nok litt for tidlig igjen da. Det må vi nok vente med. Ja, her er en pil til venstre, men vi velger å gå til høyre over brua der, og så rundt sand. Der fant jeg ballen, ja. Her lukter det rotten tang. Men det er jo ikke det verste å lukte, egentlig, hvis man er der. Det her blåser litt. Det er mer fugleliv her nå enn det pleier å være. Det er et godt tegn. Flott ut på hegget. Ronja elsker den ballen, og det setter jeg stor pris på. Det er bra for henne også. For å trimme litt, slipper hun å bli for fet. Det har hun blitt i vinter. Så der ute er en av de beste fiskeplassene jeg vet om. Ser vi Slevik og Nesteng. Ronja er ivrig etter ballen. Det er ballen. 1, 2 og 3. Langt der borte er ballen. Da ser vi litt nærmere. Slevik og Nesteng. Så her er det noe artig se. Gjetegryter. Som er her borte. Det er veldig spesielt. Men det også blir kalt for heksegryter. Her skal jeg trimme Ronja litt ekstra, i cirka 10 minutter. Så er en av favorittplassene hennes. Så er det et område som er ganske flatt. Ja, nå er vi på vei tilbake. Men vi må ha med denne historieplassen. Fra en veldig fattig familie som faktisk bodde her. Så er det noen rester igjen. Så da slutter jeg å filme, for da gir jeg ikke filmen mer. Så da er jeg tilbake. Dusje litt, smør matpakke, dra på jobben. Ha en fin dag.